Hei tid, så det atter her ved en nødgjent parste av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som teker seg av å redigere Ljøa, Paul Fære og Kjølver, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hente parsten av Gjerstamal, og ferdig atter i det å spyrre Paul. Hva ligger til av hjertet i det, Paul? Ja, grunn det sies ofte, altså. Det sies kommer fra meg at det i skriften og det ikke småvis som han får i gang vi sitt egna folk Israels folk og hvordan han sier her begynner vi om det at høyre til himlar lusta til gjør vers 2 til Herren talar jeg har fostra bøtt og fattar jo opp, men det fotlo fram her. Nei, det kjenner han, og i øye til, og Esle kjenner kropp og herrasons, men Israel kjenner ånds, folk mot skiler ånds. Og så fer han i gang vi at se at han går steg og hva i henne synta fotlo kjaut, og i skoltar tingta følse. Hesen avkomme iltjera manna, som bøtten som så ytla skikka seg. Og han heldte fram ved jessen her, sorgarsangen, kan man godt sige. Inntil han kommer her nyer i kapitlen, halt nyer til. Vers 15. Hvordan negv tid så rattat ut hendene lät jeg egen i atterfyrtikken. Hvordan jeg til så bia, høyre jeg ikke, tog hender tikkere og fotler av blå. Tveie tikkene, rønsetikkene, gjør vi opp at vi ønta bor tikkere. For jeg jo møgnen. Lett jeg av at gjøre ilt. Lær jeg at gjøre godt. Lett jeg tikkene etter tog i bønt der, hjelp i henne kua jeg. Etla kua av tveie henne ferdigleis og at ratt og flyte mal ønskjene. Og så det verset som vi så ofte leser, og fråast om, kom, lät jeg åkken til alle sammen om ratt, sier Herren. Om så sinte tykker som skarlagt, skulle det være kvitar som kæve. Om det så og reier som porspor, skulle det være som kvitått. Og det ditt lealig og løyen, skulle ditt äta hit gaua og i landet någon. Och så teker han samman om her nere i vers 26. Han sier, jeg skal alltid djeva til sløykar daumare som foran, og sløykar råherrar som til øyna for 8, og så skal du øyta rattferar stavor, og trofestes bojer. Nå, jeg stekker jo av i hentan her kapitlen, og hoksa jo om altså til hvordan jeg møvelig levende å leve opp til og jeg kjenner naturlige mennesker. Og han sier her i Paulus Kjølver, han jo prøvet det. At til naturlige mennesker, 17 Korinter kapittel 2, ja, det ikke vitt som andre går så til. Det noen dorskaper, han kan ikke kjenne det. Det det antallet. Ja. Så det harmonerar efter in utan nutja sottmalen alltså. Ja. Allt det är. Det är av fättel som det här sjövande och avhåvert. Ja. Tui jag vet inte, då har vi känner jag inte alla heimsöver och landasöver men här det tackar vi gamla testamentet eller gamla sottmalen så det jeg får ferdig skil eller avskil, altså. Til øyelig, bare ikke årene som du leser, at det er sagt om landet, ja. Det vanlige at vi gøymer til myskesøyner og lytte akkurat land opp. Altså så lenge som vi kunne, og hevja det oppe. Og så ikke det som kunne være å kritisere. Og til det vanlige. Men Bibelen så botten ærlig. Her vil ikke, altså, feie under gulvteppet. Nægastan, ja.
Og det er alltid det er øyelig avhåverst ved Bibelen. Og det gjør en nesten et øyelig tro i det. Ja, altså, det er så også om hvor han utvalgte Abraham og sendte han av sted til Talante som det bygg hvor igjen. Og det tråkig jeg har fått kjent rundt om seg, altså. Så gjør vi da snitt til at det var for jeg lysa inn i myskret, og mulig, altså, ja, hvor ikke teka til som, man kan ikke si at det er aller vest, men det er nekva tjauer som øyelig til dem som det er såtana. Det er øyelig høyre. Hva henter det her, da? Så Herren, han har utvalgt deg til å vise sine gask og sin troskap. Her han øyne for å ha sagt ja, her ble han ganske sagt nei. Nei, men jeg også tar jo i godgav Adam og Bøye, at av trænene som mitt i Ørstagel måtte ikke ete, og trænene til kunnskapen godt og ilt. Ta visst i Herren og Arren hva det utfallet for å bliva. Og det var det samme ved lovene. Ta han gav Moses lovene. Og Moses var ikke mer, han var ikke engang kommet nye av fjallene atter. Her som han er vært oppe i fjøret dier og fjøret natter. Ta og falske gjør seg en god kolv til god, så hette godrokkere. Altså, så med falskene, som var så rødt, 4 røttene som kom nye, at Moses ble kattlet opp av fjallet, at de skulve. Og de tålte ikke å komme ned. Men så med falskene, bare når få viker at han var, så gjør det seg en godkolv. Og Moses, han ble så over at han knuste talvene og måtte oppatte et nødjon talven. Da får det skriver av nødjon. Og ta visste god utfattelig eisene. Han visste det. Og så kan man utfatte naturlige mennesker spørre, ja, men hva gjør han da så? Og jeg halte selv til at vi flere hoksa sikkert eisene, at grunden til at Adam fikk bøye og fikk møvleikene, det er vi menneskens vilje å gjøre. Det er helt klart. Og det er løkt noe ut i til at det kommer til Adam, at hvor sier Gud ikke vi Adam et endelig av lysens treie, altså. Så alt godt, så problemet løst. Men nei, han fikk møvleike et av lysens treie, men han fikk bo om å lade være vi et av kunnskapertrænen. Og herfra her begynner som sorgarsøvan for menneskene, for mannattene, og tar han så djever Israels for at ikke vel ta ut at han har alter, og vel Abraham ut, og at han har når 100 år så kommer Moses til og forlovene. Så var det vi en atlan. Ja, men du sa langt og her tar jo Moses avløyen. Og god ber han færa at løya falt seg ut han. Så sier han at hevet du ikke bror til Aron, han er av veteltøyen, altså. Men du må ikke lete han selv han tale. Jeg skal lete til her orden i munnen som du skal bære hånden. Ja. Jeg sier han. Og her så jeg vet akkurat hvordan vel god visste hvordan menneskene var. Og seg selv. Så det gikk ikke lese løtene. Så var det helt galt. Men det forundrer meg nekve til her som så kommer 18, og vi synes jeg da i snøen sanje. At som Aron Eimok takte, ta god så harstans lov, for det er øyelig fylkjer. Og en som avur vakte vær vått i herrans lov. Så han har haft en øyelig omsorgan for lovene. Ja, så skal du mot hjärsta og i trygg og frykt, og i rand og myskret svarta,
Ja, god och en lite tryckt. Så då han tycker att alltså myntorna är ura som myska. Här tja, Aron. Ja. Ja. Och här så står alltså bräckve. Fra tois som inte kunde vara värre till det allra bästa. Ja. Ja, det är men det är ju helt att leva under lån och chavachno. Jo, det var det. Ja. Och så hittat Moses Eisner. Kus han brötast. Han är bra rastne så att han hade klara att själva ta han dreper Egypten. Och för så ut i öjmörsna. Och här bröts han till han här som inte vill lada munnen upp. Men han bröts åter så jag vet ta och han för på om att slå av kletten för jag vatten skulle ränna ut till fallet det hade inte vatten. Och så är det för. Ja. Så är det för ta i han Herre säger vi att du ska tala ut kletten. Inte slå han. Tala vi han. Men oj frustration och irritation i fallet. Så slår han kletten mot Guds boja. Och det var att en drejning här i Moses och Olivia. Och det är så att fylker för han och det loven heje fylker alla tiden. Det var kontant avräkning alla tiden. Var tøynar oi Israel så øyelig opp og nyer. Hvis folk ikke helst nøklunda til låna, så var det gode tøyer, men langt borste det kom fra låna, så vestna i tøynar og omstønnar til dem. Og av det samme så ble det atter og fram alle tøyna, da de hadde det godt, så glemte de herren, og da det så var punt av sånne egne synd faktisk, så sakte de atter herren. Men till Peter är Kristus kommen. Ja. Som enda lovaren där. Ta hade hänt det var så ta hejan staven så Aron hos första staven och i handen. Han är tidsan ur kistene. Alltså saltmalars. Och det var fyra tanskelt att han skulle som en hövspräst alltså utan detta och säga det som säger skulle. Och så skulle vattnet ränna. Men det är rörligt att läsa det att jag antäckt lårarna och hörrötja sig. Ja. Samma vi är då. Halta tid så vitt kunde geva att det kunde vara. Ja, nästan. Ja. Allt det är uttrycket här. Som hej så öliga filter. Och så slär han kletten. Och god han är närryker, han lite vattnet flöva. Men att du fyra att du inte är det med. Alltså, det är av mätande en tydning detta vi är god. Alltså, vi vill be om att är våra föräldrar och akta dig och allt det där. Men vi klarar att inte ordentliga utan vi hade ett omvänt sinne av det, alltså. Vi kunde säga att det var fattat nytt. Det tar hänt ju till att det är sin samma kärlek och gods. Som man säger i Rombran 5.5 att vånen ger inte till skammar tog i kärlek och gods uttalt till just några. Vi har antan som giv något ner. Och till har anten ner här. Goden har anten. Vi kärlek och gods, alltså. Det han kan inte vara åttan vid honom, alltså. Så kännes det så omätaliga dyra värst. Som man säger här har vi hotet att gåva, säger han här i Isaias 8. Ja. Men till akkurat natur är det. Ja. Annars hade vi varit lika långt väck som det var ta. Ja, alltså jo. Det är så akkurat det. Vi har ju finnes som du säger hela antarna. Og her vi Guds kærlega, og i Efesos sier han så eisne, «Vere tog etterfylgjere Guds, som elskar bøtene». Og loven i seg selv, hei ikke kærlega. Nei. Hun kravde kærlega. Du skal elska godtøyne. Her er han godtøyne. Men det er en motsak i at du skal elska. Ja. Og tog brøds det eisne fullkomne at så kom ut her til Efesos brev at han
alltså uppfordra dig, uppmuntra dig. Ja. Att vara till efterföljare Guds som älskar bötterna. Och det så akkurat här till lyckor. Alltså han till föräldrarna. Ja. Hon ligger liknande till det ligger tja själv föräldrarna. Till kärleken som tejeva. Till han som ger atsvär bötterna. Det är bara så att det är det. Och vi är inte fullkommen. Vi är inte fullkommen föräldrar. Ingen av oss. Men Gud är fullkommen. Och han ser fullkomne kärleke. Som älskar oss tredalesta. Han är det som fär oss till att fylla honom. Och inte kräver från lovene. Men i hesson kärleken, og i etterfylltjane, så være kravet uppfyllt. Men det er ikke det du husker om. Du husker ikke om det, at det tog jeg skal gjøre. Nei, jeg så elsker at jeg ikke fylltja. Akkurat. Ja. Jeg minnes en tjo, som vi vet ikke var. Og det var 8 bøten, altså, som hentan her var nok yngst. Det mamman døye, og bare kom neka løy, altså, men jeg ble stått. Så för mamman och det är att han kör alltså det var en hus som det kunde få hem med nu och ofta så är det så som man säger att barnen så är det någon jack skola så bland för arka vi tog att hon alltid en kör alltså och hon säger vet det att hon alltid ett hem men det här är inte huset kvar hem ju nu. Ja, akkurat, ja. Ja. Och så blev den så förlova vid till mannen som hon giftes vid. Och jag kom så att känna det väl och bitcha det mig. Och jag trodde uttryck om hon kunde bruka och säga. Men så var det här vid mannen och han har blivit gammal och jag hade han la i sången ta och hon var en raskare än han och satt så honom och alla tvina och så ena för det var inne och vinsa det och hon satt här och han la här bara för jag lösa kärlökan som omkantinar blev gammal så säger han säger han igen som tog ett vökor säger han. Hade inte lägger kära tvattla ja. Säger hon igen. Och det var så stottligt där. Ja. Det var alltså det var så teknivet och en så glädje och jag hoggde på dessa konerna som är i världen så gå och var kommer från och jag nu var stå och det var hon som säger mig till att hon fick inte hem för någon gifts vi hon. Nej, sant. Jag sa ta fick hon hem. Ta blev det hem. Och det fick och så but no mycket så näck så fick det botten ett land dödsvänner. Ja. Fick och så but ja. Ja, det hade akkurat det. Det är god kärleka. Det är alltså, det är inte han är bliven, men det är att han han är kärlek, ja. Och jag sa för mig, vad stod han fortalt mig det till. Jag sa för mig småjätterna som gråtande. Säger detta vid botten, ja. Och så från Hässon till det som det blev ett gammal. Ja. Det är något inte fått ut i. Ja, och det blir eisen nog på tammaten att man har haft sådana rönter som han här kvinnan har haft som barn och upp efter. Att de sätter upp att en mer pröjs på ta gå an utja liv kärleksfulla liv som det så få. Jag kommer ihåg om värfärger Andreas Korkbone. Han miste ju mamman att han var mycket gammal. Det var en öjlig sorg.
øyelig langsøl og sorg etter henne. Og så tøyner ta eisene, altså, han følte seg heimløsen alle stedene i alt. Jeg halte han hei akkurat det her opplevelse eisene, han fikk ikke et ordentlig heim, for han fikk sitt egne heim. Akkurat. Men hjertet lei i tjonen. Det har vist seg særlig i for tegn som var utsett. Det har også ja. Som ikke hadde gått. Ja. Det har bottnet i uttøy, at han har selv haft det som ikke ringt. Og så finnes det godt selv. Ja. Jeg kommer også ned å kjenne systeren som bor av Ørensted enn han. Ja. Og vi kjenner han, jeg vet det mest til akkurat at det er. Og jeg sier, kvinnene, døtteren bor inne og var gift, og de bor så gjennom. Og noen hjemme. Og mest det hvordan jeg tar hjemme ved og så fortalte hun for meg at hun var ung, så fører hun til ja, hun får lukke slagskar at jeg vasker fisk. Det var nok i 26, et årsvart, 1926. Og hun kom til disse her kvinnerne som måtte nekva drunker. Jeg hadde ikke stått noen døtter. Og pappen var ferdig. Ja. Og hun sier ved henne at jeg kan bjøre til två møvler, sier han. Han har kvar først til å vaske fisk. Og jeg passer ved drøngen her, eller bøttene. Etter for jeg vasker fisk, og to passer der. Og hun sa for seg at jeg vasker fisk, det får ikke være så krevjende som hit. Og som valgte å vaske fisk, og var veldig røsk. Og så sier han til oss at tøyn lotras, tøyn løn verer til at du først klæger og du først mat og si. Og så løs må det være hvis du vil til, altså. Og så er det bløyta. Og han sier til at det var utrolig at jeg lærte seg nek, som Sangre sier, det må løfsens alvor av vi lære. Og inne i krossens skola for å ta. Så er det her lærte vi til å gå til at lytte bær. Først evangelium av bytja. Her lærte vi til å ikke ha vært kjent. Ja, kraft og dår og okkom og så framveis. Men vi tar kraft som hun åtte, så øppnes det. Ja. Og så minnes det at det henne har vittnesbord om til togene, og det skal jeg øye vel til hun i øysene mist mannen og sett her nå, og bo inn til døtrene og så framveis. Ja. Og så minnes det og jeg hentet ned kånen som åtte at disse sinner sett her ute, altså hun var så langt ut Laksvøk, og vidt seg her, og ta var ikke jo, og det må jeg vel komme, nei til målet. Det er Etelshagen som her i Klaksvøk, og bygd opp på i sjukhus, ja. Ja. Og han sitter så ikke inne her. Jeg var ikke alltid om det var livet, men hun sitter så her ute i gamla hospitalen, som var åren etablet, som var bygd om han vian, hit var det først av vannet, ja. Og det gamla stod så oppetatt, jeg alltid minnest. Det gamla som de ikke brukte møyre. Det ble så tidlig vekk om til togene, nærgattene. Og så sitter hun her, og alltid at jeg visste til at hun var en kvinne som førde ut lunsjer til med var deg, og vi ikke der. Så sier vi igjen at vi bør ha samme starv, sier. Så åkte hon på mig och jag lade mig bara knä framför henne tog jag att det var bästa steg man kunde, så säger han. Så känner jag anledning till henne, ja. Så säger hon, samma starv, säger han. Det säger jag. Så mitt jag nog att hon var kommit in till en åndsjö och jag vet inte vad det var. Och jag sa att hon klarade upp. Og så tar jeg det i hon var ferdig, så ringer sånne til mig.
han øysen deier. Og spyr om jeg ikke kan tale av grøvene til mamma sin. Jeg sier, ja, varst du ikke av tog jeg to? To han som fikk kontaktene med mamma. Altså, mer enn hvit, siden det. Jeg sier, det så løs, sier han, ja. Og jeg måtte bare sanne at det som han sier var satt. Så jeg, hon satt her, og så var det tørre, og vi ikke henne, og han har så mye ærlig at si at mamma var mamma, og vi var hvit. Og hon var en god mamma, og så framveges han. Men innare og i mamma, som slakna etter papefjord, altså. Ta framkallet i to at. Sørst, ja. Ja. Så minnes jeg godt der grøvene, så jeg var nok ærstein som vi ikke ta, og jeg kom atter til et her. Og Bøksvang var prester ta, og så sier han at han var, jeg sier ta, så måste du si at vi visste Bøksvang, at han var, ja, det skulle han ordne, og han var alltid så til oss. Lealir, ja, og han myntlig av det heilige med år, altså. Så fikk jeg sagt det som jeg kjent til henne. Ja. Og hvor snakker jeg nå at hentet vi inn, som jeg har gjort nå, i noen dømen. Det bare for jeg sutter, altså månen og tar vi til å komme til hverandre, og han innsikt dere vi har i andan om, og kjærlighet til Guds felte vi, og velgen brøttest, altså, til å være hans her. Ja. Skjønner du? Akkurat, ja. Det det som enda mal. At liv og vilja Guds, ja. Ja. Og det nettopp det som vi sørger hos gamla folk. Hei øyne talsvars vi, men Herren sendte dem jo profeter, men tar for ikke vel vitt dem, no? Nei. Tøy også om hva det underfullt at hitta menneskene i det vi er sånn av metallige gau og hva skal du kalla med? Farløykom som fattere i Norge. Akkurat, ja. Ja. Og nå det ikke to som virker og i like av noen, men nå det han som virker i like av. Særlig er mørket da nå, og skiljer vel til folk eldast. At jeg har at jeg har låtet hesten her underfotla som den skriver i 17. Korinthbrev 2:16. Ja, vi mister ikke med ut. Vi får ikke til prætkeren og løyt etter tog. Det det som underskjøldene som skriver stender. Altså, det stora for hver brekk og rastler lura ved noen og så framvis. Det gjør det også vi var. Men det her innere mennesker, som Kristus og Jakob og og der inne, her det ikke omøvelig. Nei, det jeg husker her, eisen jo i Sudja, Isaias er ofta kallar for evangelister mellom profetene, ja. Og jeg har for sin logg fram og Isaias i 7. kapittel, ja. Og høyre hans egna vittnesbord. Jeg kan lese noen vers her fra vers 1 til 7. kapittel, at «Til året og i Ussias konger døye, så Herren sita og i ekvelige høvun hasete, og sleip kapo hansara fylte tempelet. Serafar stod rundan han 6 vanger heikvør, vid 2 fjall til han anlide, vid 2 fjall til han føtnar, og i 2 flei han. Og tei røpte kvør til annan, heilavur, heilavur, heilavur Herren god herskærana. Ødle jøren full av dård hansara. Grunden under dorastøven og skalv, tei råpe ljóai og huset fylltest av røyke. Og dette det som han så vittne til. Sier, ta sier vei mer, til ute ved mer, til med vi årein og varron, og bygve mitt og i falskje vi årein og varron. Og nu hava eiemoine se kongen, Herran god herskærana.
Och så kommer det här männen som bröter allt och som ger han till evangelisten med den profeten där. Men ein serafren flei iver til mun, og i håndene hei han glå, som han vi klova hei tidsi av altarnon. Vi henne nærm han vi munnmun og seie, hikk, hetta hever nome vi varrar tøynar, skildtøyner bostor og bøtt fire sintøyna. Så hørte jeg herren sia, kvann skal jeg senda, hvor vil bera bo fri okkon, og jeg sværa jeg, her jeg, send meg, ta seg han fær og sier vi hetta folk, og så vi ja. Men vi sudja monen her, og hette han øyelig sjån, Isaias han statter i tempelen, sa det til, og hette veldig tempelet, som onker har sagt at det kanskje her til dyraste bygning som ender bygter i heimen, og han til stier her, og bare sleipe av kapene tja herren, fyller alt tempelet. Og alle de løsning som han hever av oss nere, og han har vært fullkomlige rastløslien. Og da han så høyre serafene råpet her ut heilaver herren god herskærene. Og alt skjelver her, at han var øyel, og da minner øylene ikke om Johannes ut i åpenberingsene, 4 og 5 her ute, ja. Og vi skiljer han omedelig vel. Han har haft så mye kjenslene som folk heier ta, og vi nevnte Johanne ta, og Moses folk på fjallet, og Herren taler, og de ristes og skulve av rastle, ja. Det var samme kjenslene som Isaias har haft, men nå kommer nøyen. Nå kommer evangeliet inn i bøylet. Til alt der taler om et offer som vil liv at og gløvene litt etter. Og han kommer og nemmer vi varre han så jeg sier at dette er jo bøtt for sintøyene. Og han brøytest. Fra han har sagt, sier til at jeg vei mer til utovimmar til med i årene varren. Så nå han her parat. Her jeg, send meg. At det noe moner. Og moneren nøyen. Som ligger fjalt i seg glåene som angelen kommer vi. Og ta peika beint av Golgata av krossen, og ta verlig offre ble brent opp for jokken. Og i antallige forstanda. Og synden ble bøtt. Ja, du hører meg det her. Ja. Nei, Gud som åpenbør alle menneskene til freds. Ja. Som vi rakna opp av verden. Det akkurat det. Det som vi da gjør verden. Henta mennesker kjøtt for seg, ikke Isaias. Ja, det er visst. Faktisk fra en av løte til han æra at bjør seg fram. Ja. Men det er en forløk. Ja. Det som ofta så hever slie med det her at God totalt heilavr. Her fullkomlige rent. Ja. Her ikke mysker og gode, vi har sagt eisen, ja. Det ikke skudje av nøkron og gode som skugger her fire her. Han fullkomne. Og ut fra tog heilaleg og tog fullkomleik ikke livande chanser til menneskene komme nær. Ja. Men så kommer offrien fra åpenberingen videre at det var et lampe hit offra, ja. Ja, men han sier også at jeg har tid til å høyde. Ja, nu vi til han, vi så glående, ja. Ja, rett. At her hever til øye stelt seg moden at tid å høyde, sier han at han sier at han selv høyde. Ja. Ja. Altså, jeg har alltid selv at det sånn. Ja. Og det er langt sagt vi med til å si for nek. Det er sast for løyte, sier jeg. Men det tenker ikke på til verløy. Verløyken, ja. Tog vet det i hånden, ja. Så det er en verløy, og han sier det her. Han nevnte det i 4 Korinthierbrev 6:2.
At vita det ikke at en i høylov skulle døme heimen. Og skal heimeren være dømt av tikkum, det tid ikke noe gavere døme ut av en saken som så løyt jeg var tøya. Og han sier i 6. kapittel i 4. Korinterbrev 15, I amne tikkum røvor til kjenna til Stefanas, at de frungraver av kaja, og at de har givet seg selv innen høyløve til tjenest. Og så det her fra Petre, men tid utvalgt at konglige presteskap, høyløtjøv, oknarfolk, fyrir at vi skulle kongjøre dikter hansara, som kallet i tikkun ur myskrunnen inn og i underfotlig ljøskott. Vi skal lette treat at jeg har ikke bare lyse for at då at åttanakt et eller annet. Det er då vi for en parst. Men åren er av her som bådskap. At laver at virka. Og ikke noe mennesker. Som det var i lika med, til det templet i Leantans, til husgods. Og han vil slippe, og omkring som nå, 5-6 forsvarer gammel, kjenner jeg til, og i alle munnen avfolkomløyke, altså, som kan komme fram. Kjenner jeg til her virksomt. Så det virksomt, og han sier at vi misset vi ikke møte om så, utvarse mennesker akkurat gang til grunn der, så ender noe just av innvarse mennesker akkurat derfra det. Og det gjør det alt løyve som en sikvand. Det trångt okkar altså, jeg kan ikke grunn der stokk og løtt, men de viskar okkon, i større iverflå er jeg fytling av det, og vi tar ikke det kjende jeg for jeg, men det er kjende. Jeg har flere for alt det sagt da, og som ser man den ikke noe, og det er bare så ringt å si. At den øyne viljen som ofte tråkar seg inn i likam, til han øyne ikke i likam noen. Han åtte det fyrir, han naturlige mennesker, men det er bare ikke. Det er bare ikke den myndelaga måyre at bestemme iver likam. Nei. Han nevner også til at samtid åren, tant og sintene, og i likam tykker, altså, tjenes og nå rettvisende, og i likam tykker, altså. Tog at myndelagen og i likam noen er flott og fra de naturlige menneskene, etter halte noen som det har nevnt, og til Jesus Kristus, henne opprystende, som vi er roi, og som roi også. Ja, det er altså, det er som er klart fra Paulus og Jøggenbrøven. Alt er klart. Ja. Og jeg har sintet holdt vi Kolosserbrevet nå. Og jeg lukker så sann jeg her som, har vi hånda fyrre eisen, ja. Hvis vi tenker lykke til her ur øren kapitlet, bare for å lyse, hvordan okkar fantastiske underfotla støve er nå, ja. Han sier her at, ja, hvis jeg tar ikke herfra, kanskje jeg vet ikke, det er godt her. Han sier at i hånden bor all fytling goddomsens likamlige, i Kolosserbrevet 2:9, og tid fyllt i hånden som hatt alls valds og herredømmes, altså han hatt jo ødlom vald og herredømme, og i hånden tid eisne omskåren vi omskjering og ikke gjør det vi hånden, vi at vera leten ur holdslikamnen, vi omskjering Kristus tankastrika, og så viser han dåpen, griven vi hånden og i dåpen, som til eisen opprast og i saman vi hånden, vi trunne av kraftgods, som reiste han opp fra henne og deg. Eisen tikkun som var deg, sint og tikkere, og omskårende stand, tikkere holdt noen, gjør han livande, vi hånden. Han fire gav okkon ødel misbrott okkara, og utstryka skuldarbrevet mot okkon som var bån, som tjekk okk mot det, han tok det bort, vi har neglet til krossen, han avåpna i tikkene og valgtene, gjør til skammar for egen allra, ta i han av krossen som vust seg, som sier herre i taimon, og så, nu vender han atter til det som han faktisk byrja hette avsnitt vi, lete tog onkan døma tikkon,
fyra mat eller dräcka och så vidare, ja. Men det som så är forskjellelse her i 3 kapitlet. Her sier han at og tid ta oppreist vid Kristus, og det jo satt for en og hver som tror av Jesus, så søker det som omanfor her Kristus sitter vi høyre håndgods, trai etter som omanfor ikke etter som gjør nere, tid jo deg, og lov tikkar i fjalt vi Kristus i uigode. Ta i Kristus lov okkar åpenberskuld, at tid åpenberes vi hånd ut dård, de tog hina jørske limnar, og han nevnte her skiløse årenska gyrdabron, øndatroen og havesjukna, som jo avgått av dorskan, for hetta kjem reigos, og i her som livde tid eisni avur, ta i hadde lov tikkara utøy. Og så kommer faktisk det som hukser om. Altså, vi da finner en løsning av hva i okkara støva ui Kristus, ui til fullkomna versen som han gjør det, og nå tåser han om effektene av det her. Han hever inne i avviselig ikke lade kan styre av øre mennesker, og nå kommer han inne på hvordan vi selv skulle være. Han sier, men nå skulle jeg tid legge til av alt sammen. Han nevner her reielsen og så videre. Ligger vi ikke hver for ørens tid. Og så det han kommer her. Tid som jo heva lete tikkun ur hinnom gamla menneskene og vi verskontess, og lete tikkun ui hit nutja, som vil endre nutja til kunnskap etter mynd hans herre som skapte det. Og han sier at Kristus alt i ødlån. Så sier han, lete tikkun som inn utvalgte heile og elskar Guds og hjertans miskun gøske eimjukleika spek for lengmo, altså lete tikkun. Ombere, altså lete tikkun ui, sier han faktisk. Altså, han tåser egentlig om at det som klæger, altså man lete seg ur til gamla, og man lete seg ut til nutja. Lete tikkun ui hjertans miskun gøske eimjukleika spek for lengmo, ombere hvert anna, og fyrirgjev hvert øren onker hever klæv om at onkron som Kristus hever fyrirgjev tikkun, skulle eisen tid fyrirgjev. Men iver alt hetta, klæje tikkun ui kærleikan, tog han band fullkomleikans. Så at andre kapitlet viser okkon til at han hever klatt okkon ur holdsligamon, og han reist okkon opp til et nytt liv. Og så tåser han i sin 3 kapittel om Guds vit som eier hette her. Læt okken ur alle som gamla svansen og uiklig, og grunnen til nevner til at nå, til han sier, som du har sagt, han sier at vi tryggvande mennesker. Han sier at ikke vi mennesker som søker frelse, men de som blivet frelst, tåser han om at vi legger det av okken, akkurat som han får ur klæven, ur skitten og klæven, og i rein klæger, og iver ötlun hesten her, iver alt hetta, lete tykkun ui klæje tykkun ui kærleikana, og det vil så si at vi kunne gjøre det, tog at det bor ui okkom. Jeg tog at kærleik Guds, vi heile andan, uttelt og gjørst nokkara, tog kunne vi lete okkom ui kærleikana, og jeg har nevnt av nægra fyrnærs hånden, men det helt av metallet som brøvene tåsa nekv akkurat virkskiftene i middelen mennesker, i middelen tryggvande mennesker, og jeg snakker så vi skal være i måte hans motanfriere, men det vittnesbord til hentan heimen. Hvordan vidt måte for en ørene? Det preker av som kærleikene, ja, men så kunne mennesker begynne å trykke på at her en kærleike som verdt at få fætro, ja. Jeg har alltid sett at det Rambra 6.6 som iverskrift i alle tøy som du har sagt. Da han sier, vi vet jo dette, at gamla mennesker krossfest vi hånden, for jeg synte likevel skulle være at lunches. Så vi skulle ikke langt tjene syntene. Altså, at det lukket som kraften til det søttene. Ja, akkurat. Altså, at det at han sertifierer du først, annars hadde vi ikke ångan chans. Nei, ångan. Og så sier han at det som du sier. han tror det 2 vers her i Kolossbraun, at hit vi vil kjenne de abbore tikkere av, skulle det ikke av gamla mennesker som vil spilt vidt annet listen, og legger vi ikke kvars for å gjøre rundt hit som jo har lett til kun ur hinne gamla mennesker, og vi verskontest,
Alltså vi har det att jag kunde gjort. Ja. Och så jag bojer och lärde till kon oj helt mycket. Ja, det är så halt att den har santandet har det också om det. Ja. Ja. Jag har där framme för också rättla neckon och arrangeran och heter utskriften till talna om att hade Guds garderoba. Ja. Latna skapet jag gott ja. Det är så om ett eller nej och det dagliga liv någon att det är virksamt. Alltså oj. Ja, det är det. Och det är det ja. Men det ständer det är virksamt. Och det är virksamt. Så vi kunde inte göra det för jag får att det virksamt, men vi kunde göra det tror det är virksamt. Ja. Alltså och inte något människan tror Soplagen har vi lagt mest till det att du räknar till inte ordentligt att vara ute något människan. Du lukar som Ivas om du är ordentlig ute och egentligen inte, men du är som trostar Jesus ordentlig ute och något människan. Du är i Kristus och han är ute här. Ja. Och ta föranklat öjliga näck på ett som är. Ja. Och så det här Rombrevet 8. Så är en annan fördömning för det som Kristus Jesus är det tog lovlösens anta. Ja. Hever i Kristi Jesus løst med fra lov, syndarinnar og deians. Og så her kommer så måneden mittlen lovene som vi tar seg om i Janne. Og så til det som er nå ved evangelien. Det som loven ikke var ment å gjøre. Vi til at hun var måttleis av holden, altså av okkar holde. Ja. Det gjør det godt. Da han sendte sånn, lykan sinti hun holde, og han ble jo gjørt til sint vidt av det er sånn fra. Lykan sinti hun holde, og eisne 4 sint, og hvor? Jo, for han kunne domfettla sintene og i holden hun. 4 er at det som loven kravte skulle være fullgjørt i okkon, som ikke livet etter holden hun, men etter andan hun. Mm. Så, altså, det er av meddelt det greit, altså. Jag minns en chaufför som var vid Smyrli, han kort lastbil i världen. Sore vi omkring och var några tror vi kände jag väl. Och så kommer han ut till morgonen så snackar vi han akkurat som Kari Brauer säger. Snackar vi han akkurat som en tryckvande man. Och han rätt hämtar han, nej, du måste snacka så för mig. Du är ju inte det som du helt. Jag stod inte här, men så kunde vi inte kaska kanna om det värsta. Ja, om det är bara tid, så jag sitter här för väl tid. Det vill säga, så tröstar vi sig Jesus. Alltså, alltså, det är alltid gjort. Jag säger, alltså, det är alltid gjort det, och vad är det så hänt? Nej, jag visste inte om det har hänt. Allt viskar så bakvänt alltså, som det gamla satt. Ja. Jag ska säga det här att hvis du först är i Saltmalen så att det här som Jesus gjorde vid färgen av Golgata. Han tog bort tog synder och han tog bort allt synder allt hansens. Kanske var pura rolig. Och han blev så omättlig jag har och just ner. Så för i jocken där, men i mest gott har jag var livet att han manglar en ök. Och så han var kommit väl till oss och jag hade gått brettlopp och jag förde gått brettlopp och först han säger mig jag ska komma och fortälja det. Jag säger jag kom bara in ner och sitta. Jag visste bara när han är här då. Schalt det var nog så länge tog jag då. Jag ska komma och fortälja det då. Och så sitter jag han så kommer det att fortälja mig. Ja, han skulle komma. Så jag möter det här ställen och så för in och bjöa. Från och kon jag mötte och det kom just. Och så var näckfolk, och den folk hade Ebenezer-kör var här från dig. Och sang och det var öjliga folk och i alla rikvene så sa jag sonen, men jag sa inte tejberg, och så säger kvar papten. Han gänker här nere i gången och bil och bojar efter det här. Ja. Så rann det ner vårt då. Det var trappor ner av gången här. Och han kom femnande i möte med hans barriärer. Så det var så. Alltså det var så ontefullt alltså.
som vittnesborden, alltså. Helt otroligt, alltså. Ja. Och det är nog så lång process, alltså. Alltså nog så långt vittlen från Smyrle och till, det var inte, nej, det var så inte så långt vittlen till. Men det att det kom, ja. Ja. Ja, att det är så, om jag säger hotakande, jag också om här. Och själv om det kommer till oss andra på sån nöjegångar, det är det som är, jag var så glad för det. Att ett svann kvar finns ju nöjegångar. Aliv och igen, alltså. Ja. Tjänar sådär kvar rören vi igen, som gav husaltare i markfalt och nöjegods. Nu kommer det alltid nöjerna som det är, ja. Gav husaltare i markfalt och nöjegods i pät. Så kvart är det här. Och det vita vi inte han borde jag om kvart är. Ta ett och läser här som nämnt i Romtan 5 så är Rattvus gjort att sig kvar vid den fri och god. Vi har akkurat Jesus Krist. Och i honom har det ett gång till dessa nöje som vi stannar i. Och vi har sagt när vi har någon torkos. Inte bara det, vi har sagt när trångt nu vi. Trångtna kunde vara öjligare. Som vi kommer att fira. Men vi kunde rävsaken om trångten här. Trångten viskar tål. Alltså. Hvis du också är om det. Här tål. Ja. Och tål viskar rent sinne. Så. Han säger det. Och är man alltid till att läsa bäst, säger mig själv. Tror du verkligen som? Ja, jag tycker det, ja. Och vittnesbörden att tryckva. Djevet är vissen, alltså. Så är det bara vi innan människan, ikke sant? Hade en standardsøv om gosse ta i året vel at opp gosse her brøyter hulei her inne. Ja. Som han stafest, han har ju alltid tro av Jesus. Ja. Men han var ikke vel klar i kvært ut til hei visser. Nej, det är akkurat det. Det kunde vara sannförelsen och glädjen om att vara godspaterna. Och jag måste säga nu, jag har en bättre tog till att vara ogesen här och lägga ut av Facebook och vara här och nu lyckas som jag upp det här i en öljandäck som vi har upp det här för. Men jag visste att jag lyckas att vara här. Men läs det tilltun, alltså tack det tilltun. Alltså lät det spela lite kär och som man säger akkurat. Nöjt utgångna till sån nöje som du ständer i vill jag säga. Ja, man kan säga så att du äger här kläderna som man tossar om här i Kolossebrand. Lät ju ut det, ja. Du äger allt. Det är det som han säger. Ja. Och det är det här som ofta sviker där man är en tjänst och som samsvarar vid nöjgavna som har en utgivet där. Alltså till omkant när vi är ivig om är och i mer att jag är affärer till att per människa. Men det kan komma in, hvis du nu inte, hvis det kan skriva oss inte källa minne om det, ja. Ja, men så bara kan gå att då, alltså. Så har du inte att i nett och så ska du nett och färra. Och ta kan det negativa som det människa har också om det att det inte var kommit till tryck på Jesus. Brötans till tryck och vän och kärlek. Stegen 4. Det har vi också upplevt. Och tog alltid att vi ofta är då mänskliga tala, vi är för mänskliga. Hej bara vara som han, eller hej bara vara som hon. Allt är så lätt så att här. Jag vet inte, men det var bara att jag kom här till mig att som strävas av tungt att bära sig Jesus, ska jag inte kunna fylla. Och tills åk mot artikeln och lär jag mer, så skulle det finnas halvan det kan fylla. Du åk mot det gagnet och ber om en löt. Hon är inte tung. Nej, hon är gagnlig alltså. Ja. Men hin blir hon tincher ner och ja, hon ända ner löt. Ja.
Men han är bejlagt och hon bidrar upp. Ja, och särskilt alltså det kan virka inte möts mycket affärer till henne så har löt som vi nu har haft samman och som nu lojer med att ända någon. Det kan vara sin möts mycket. Vad skulle vi nu snacka om? Eller hur ska det ricka tjocken ut det? Alltså, jag har ju också sån här om hatt och hit och det. Men det som är så spännande. Det är det som gör det så spännande. Alltså, hur låter han väl löjta? Och det har vi för på en måte nekva takka til dem som han har miklat til alle fire. Han var en morstar og jeg fylltja vi tjamer og så kunne de hava flere ørsk at tala bors ur, men han sier alltid legg ørskene fratar på og tala. Ja. Han er vel framalig her. Han var øyla framalig, ja. Ja. Helt visst, altså. Han sa, andre slån enda sier vi med, at han er vært forbunden av manuskript. Han fløy lukka som, han følte jeg til det, fløy var ikke akkurat det som åtte, men jeg fikk alltid nek bort ur andre. Enda som smadronker, altså. Åren er lukka som begynte sjálvor at være hodig i nærvisen her, som badna. Ja. Alltså så säger det man när han kom till Tofter att jag kallade det nästan boktimmar som han hej för jag kunde själv någon nära Toften och men så ena fram kom och jag blev via spärrat runt han bor ju just i tonen. Jag var havn och så saknade jag nej han var så helgard var någon som han måtte lukka som være fri og en två dagar for å få et her vekkat. For det var ikke. Nei. Men det var nok men så vi var en arbeid og han turen hadde jeg lært det mest. Jeg har hatt det nevnt av før og jeg var noen med av oss som jeg tidsar tikkne av honom og han ville gjerne få fætrent av mannen og jeg karte så bil og så sier han ikke han konkurrerer, sier han. Altså med åren, han konkurrerer. Karte opp er speklig, jeg skal rotla ut det nye. Og så får jeg nok tale av han. Og jeg karte tatt til han, når man gikk. Først han sa på antro, så leip han oss til av hver. Ok, ja. Og det rønt antro. Ja. Og han sier ikke. Så kom jeg og gjerne rundt. Samma teori, altså. Og hun var så sterk at det grät. Så får jeg fortelle dette for de andre. Gråtende. Og da sier han dette som jeg har nevnt for, to Paul. Hvis du skal tjene herren om, kanskje til eldre år enn bløyve. Og han ble ikke så gammel som vi er nå. Det var det. Så måste du tala mängdslukt, att önskan sig. Och jag så inte han filmar, hur han tog till att vara, jag snart inte vet det. Ja. Ja, det och i Atlonesen, och i Atlonesen och underfotla, som det är av era herrans. Så är det som vi börjar vid Ursula, börjar vi alltså. Det har vi vår och kunde inte brukas. Och det har vi blivit och lagt jag in och inte bara tryckva, men också när loja. För det namn hans har skuld. Ja. Och det är näka som fyller vi. Och det är också en firmåner tror jag att det lärer oss något annat. Så vi skulle vara vid dig som lät oss kom føla at de hadde ikke av det her til det var så løs. Og det stender her Rambran og film at han var det som er at det var godleis. Altså, men jeg var fortsatt der. Så kjørte det god åkken til det som vi skulle være. Ja. Og tog det et nesten kærløgjen som
elest upp av tog att vi inte råkna i fyra näkas av den naturliga människan. Att har vi tålat det och låta det virka rätt och älska så händer näka vi. Det är akkurat det och det är bara Guds kärlek som ger hattar. Ja. Som ja, ta i hand, nu var det inne här i Filipperbrevet, kan Luika kanske bara ända vi tog här i en kapitel. Nej, det var Kolossbrevet, men här i Filipperbrevet här som han säger att samma sinnliga var ju tycken som var i Kristi Jesus, ta och han var ens och god, råkna han til ikke for ran av være jaunløyde gods, nei, altså sjølvun sies han undan tog, gjør det seg en så tjenere over menneskeløyker, og ta han var stigen fram som menneske, sette han seg sjølvan lagt, så han var løyen til deian, ja, kross deian. Og ta gjør det han fire av bjerg okkom. Fire han kunde være til han offerglåen og alt er noen som rensar okkom. At han sägs undanes ner och så här och det är nog den tyngsta rönten tjåkon det är att ses undan tar vi det var rätt. Tar vi vara förfördel som man ofta säger och vi tar var rätt men vi ser rätten från Jesus säger rätten. Han har ju fullkomna rätt. Han var jävligt god så. Men han säger fraser. Og hvis han ikke gjør det, så var han ikke om oss, så var han ikke å gjøre. Så hadde vi noen bådskap, noen frelse, noen bjerg, ikke løyva. Men jeg tror han sies undan. Det er han her som, man kan ikke undan førstland, men det er bedre seg undan for at nå er noen hakre male. Det kommer av sankvers som så ofte framtid, og nå kom det inn at det her, det gjør det god til fjermåen. Ja. Han drev med sjálvor nær til søgn. Og sæla stund. Ta Jesus stod i fyrir meg. Han tok mot plass i deg. Han tok mot plass i dømen. Sæla stund. Ta Jesus stod i fyrir meg. Og så kunne de fortsette og sånt om opprørsene. Og det er så underfullt. Så det var fyrir at røsast opp at han døg. Og kom til frels. Gjør det ikke det, så var han ikke mulig. Nei. Så takk for det, Daniel. Ja. Kan du begynne på en sag, Jakob? Ja, takk for det. Takk for så underfullt sannlagene som du drev fram. Og det er ikke av tog som vi tar driver fram spittla näka och ge som bådskap. Detta bäst här tack onte vi tog som to atla är vi tog att tack het upp och där och så är det att fader sent. Tack för det och tack för det. Onte fått la tål. Vi med. Och herre tack för mot höjn, tack för mina kon och bad. Takk for alt det som du givet tøym og nøtlån, Herre. Og prøysa vi til for Daniel, han sa ikke her, og Øysten Anjo, og henne da. Og Herre, sikna til. Ta bia vi dig om, og takka for at du gjerst. I Jesu navn, ja. Amen. Så er det som parten av hjertemål kom enda, og vi ferdig å takka for okken. Og vi er Anja Hansen, som teker opp og klipper og setter sammen. Og så er det Ronny Pettersson som tek seg så godt av ljøven. Paul Færre og jeg selv, Daniel Dole Jakobsen, vi takker for okken for hesfer. Og parter av hjertemål som her var vært, det kan du finne av YouTube om du leiter under Iktus Sjønvarsp. Hesen pasteren, han kommer eisne å lage ut her, og han kommer eisne å sende av Kjei Kristelig Kringvarsp. Så en annen affær, tusen takk for hesfer.